Statens pensjonsfond utland hadde ved utgangen av tredje kvartal en markedsverdi på 3055 milliarder kroner. Dette var en nedgang på 56 milliarder kroner fra inngangen til kvartalet. Avkastningen i tredje kvartal var på minus 8,8%. Det tilsvarer en avkastning på minus 284 milliarder kroner. Kronekursen svekket seg i løpet av kvartalet, så isolert sett øket den endrede kronekursen verdien av fondet med 150 milliarder kroner. Men dette har ingen betydning for den internasjonale kjøpekraften av fondet. Vi ble i kvartalet tilført 78 milliarder kroner. Det er høyere enn de foregående kvartalene. Denne tilførselen ble det alt vesentlige benyttet til å kjøpe aksjer. 78% av tilførselen, noe over 60 milliarder kroner, ble benyttet til aksjekjøp. Vi investerte også i eiendom i Paris med 5,5 milliarder kroner, som tilsvarer 7% av tilflytten, mens 15% ble benyttet til rentekjøp. Vi har de siste to årene kjøpt svært lite aksjer i markedet. Vi hadde betydelig kjøp fra sommeren 2007 til juni 2009, og siden den gang så har vi inntil den seneste tiden til i sommer utelukkende kjøpt aksjer for 20 milliarder, men de siste månedene altså da til sammen 80 milliarder med det som ble kjøpt i slutten av andre kvartal. Dette er en del av vår langsiktige strategi med å kjøpe aksjemarkedet når vi har en fallende trend, og holde oss unna når vi har hatt sterke markeder over en tid. Det alt vesentlige av dette aksjekjøpet har vært i det europeiske aksjemarkedet. Som dere kan se fra denne siden, har vi derfor økt vår gjennomsnittlige eierandel i Europa, og eier nå i snitt over 2% av alle selskap notert på Europas børser. Det var usedvanlig urolig kvartal, og særlig fra første uken i august så var uroen betydelig. Men det begynte allerede tidligere med uro, spesielt i italiensk statsgjeld. Rentenivået på lange renter i hovedmarkedene falt betydelig i tredje kvartal. Sånn sett søkte investorene tilflukt i det som oppfattes som den sikreste delen av investeringsmulighetene. Ved utgangen av kvartalet var tiårsrentene i flere av hovedmarkedene under 2%, men det er nå opp igjen på om lag 2,25%. Det var også betydelige forskjeller i avkastning på de ulike sektorene innenfor obligasjonsmarkedet. Selskapsobligasjoner, kreditobligasjoner, gjorde det betydelig svakere enn statsobligasjoner, med en forskjell på nærmere 4%. Dette er en effekt som vi typisk ser når aksjemarkedene faller. Innenfor aksjemarkedene var også uvanlig stor forskjell i avkastningen mellom ulike regioner. Europa, men også Asia, hadde en svakere avkastning enn det man så i amerikanske aksjer. De svake markedene i Europa er selvsagt knyttet til en uroen rundt euroen som det har vært i de siste ukene og månedene. Innenfor de ulike aksjesektorene så man også et typisk mønster i aksjefall. Helsesektoren hadde den beste avkastning, men også teknologi gikk godt gjennom kvartalet. Og mens finans, industri og materialer, som er mer sykliske sektorer, gjorde det svakest. Så på mange måter har tredje kvartal fulgt det vanlige manuset med hensyn til økt markeduro og fall i aksjemarkedet. Det som har vært usedvanlig er det som har skjedd i pengemarkedet og i situasjonen for bankers opplåning. Denne grafen viser forskjellen mellom tre måneders renter som bankene låner seg mellom, og dagsrenten fra en dag til en annen, som en snitt på tre måneder fremover. Som vi ser her, så er det betydelig usikkerhet som er reflektert. Vi er ikke tilbake på de nivåene som vi hadde i 2008 og inngang til 2009, men fremdeles så ser vi her at det er usikkerhet som gir seg reflektert seg i at bankene nøler med å låne hverandre penger, og da spesielt innenfor euroområdet. Det andre vi kan se er at bankenes finansiering på lengre sikt også har utfordringer. Det har vært en nedgang i utstedelse av obligasjoner, seniorgjeld, for banker i løpet av hele året. Og når det har tatt seg opp etter sommeren, så har det utelukkende vært i markedet for obligasjoner med fortrinnsrett, som også har sikkerhet i pant i de lånene som bankene har gitt. Sånn sett så er det en underliggende bekymringsfull situasjon som ligger i markedene og er der fremdeles.
Vi hadde i tredje kvartal 2011 en avkastning på minus 8,8%. Dette er, som det fremgår av denne siden, det nest svakeste kvartalet i fondets historie. Dette var da særlig drevet av aksjemarkedet, hvor aksjemarkedets referanseindeks hadde en avkastning på minus 16,9%, mens rentemarkedet hadde en positiv utvikling på pluss 3,7%. I kroner var det også det nest svakeste kvartalet. Disse tallene svinger imidlertid betydelig fra dag til dag. Den type uro vi har nå gjør at verdien av fondet svinger med mange titalls milliarder fra en dag til en annen. Det gjelder også for vår relative avkastning, hvor vi så at den relative avkastningen mot de brede markedene var på minus 0,3%, så fondet gjorde det altså svakere enn det de brede markedene har gjort. Den uroen vi nå ser i markedet, vi kan se på den tynneste av disse linjene, har ført til at de forventede svingningene målt med korte tidsserier er nå oppe på størrelseorden 400 milliarder kroner i fondets svingning som man forventer fra et år til et annet. Det har vært en betydelig positiv utvikling i verdens aksjemarkeder siden kvartalsslutt. Ved stengetid av børsene i går så var fondet ned for året om lag 1%, det vil si 30 milliarder kroner. Med de positive markedene dag tidlig, så er vi omtrent tilbake på null for året. Det er likevel ikke slik at vi føler at den situasjonen er slik at man ikke kan, må være forberedt på at det kan svinge betydelig, også i ukene og månedene fremover. Og vi har da det langsiktige målet hvor vi ser at vi forventer faktisk svingninger på fondet med den aktive allokeringen vi har på om lag 400 milliarder kroner. Fokusen i markedene i verden i tredje kvartal var først og fremst med hensyn til europeisk statsgjeld, og da i første rekke og mer eller mindre utelukkende innenfor euroområdet. Vi har en strategi der vi har en obligasjonsportefølje som er fordelt på svært mange utsteder og svært mange lån. I de referanseindeksene vi måles mot inngår det mer enn 11 000 obligasjoner. Innenfor euroområdet eier vi i snitt 1% av alle disse obligasjonene. Mens det er noe lavere i Amerika med om lag 0,5% og mindre enn 0,2% av de asiatiske rentemarkedene. Vår eierandel i statsgjeld i de fem europeiske landene som har hatt problemer med finansieringen de siste månedene er betydelig under den ene prosenten som vi har i snitt for markedet. Det ligger om lag på 0,5%, så vi har om lag halvparten av den størrelsen som vi i en normal diversifisert portefølje ville sitte på. Det har også vært noe oppmerksomhet rundt investeringer i European Financial Stability Facility, hvor eierandel av de utstedte obligasjonene, som har kommet i tre runder med til sammen 13 milliarder euro. Der var våre beholdninger ved utgangen av tredje kvartal på noe under 100 millioner euro. Det er altså således i fondets sammenheng en svært begrenset deltakelse i disse obligasjonene. Som dere ser av denne siden, så er uroen med hensyn til finansieringen av stater i Europa innenfor euroområdet betydelig og økende. Rentenivået vi ser på gresk gjeld reflekterer at man ser for seg store restruktureringer, som det også har vært mye diskusjon om de siste ukene. Det som var særkjennetegnet og det nye utviklingstrekket i tredje kvartal var at italiensk statsgjeld ble priset opp på et høyere nivå, høyere rente enn spansk, og det har vært mye fokus rundt situasjonen til enkelte land i Sør-Europa i denne perioden. På den andre side så ser vi at land som Spania og Irland faktisk har fått et lavere rentenivå på finansieringen av langsiktig gjeld. Det er en utfordrende situasjon for fondet av to grunner. Statsobligasjoner er jo ment å være det sikre investeringsalternativet, men som jeg har sagt tidligere, det som skulle være risikofri avkastning, ser mer og mer ut som avkastningsfri risiko. Vi har en realavkastning for realrenteobligasjoner i hovedmarkedene om lag null. Vi har som fond en forventet langsiktig realavkastning på 4%.
Det gapet det en utfordring å dekke. Det derfor både usikkerheten rundt staters mulighet til å tilbakebetale statsgjeld, men også det generelle rentenivået, som gjør situasjonen utfordrende for obligasjonsporteføljen vår. Denne siden viser en oversikt over de største obligasjonsbeholdningene av ulike utstedere i Europa. Som går frem av denne, så vår investering med hensyn til statsobligasjoner fordelt noenlunde i takt med BNP i ulike land. Noe høyere i Storbritannia, som det fremgår. Og hvis man slår sammen tyske stat med KfW, som også statsgaranti, så ser man også en betydelig eksponering mot Tyskland. Det allikevel slik at det en utfordrende situasjon som reflekteres i svært høye renter i enkelte land. Vi har i løpet av 2011 og i løpet av tredje kvartal redusert våre beholdninger av statsgjeld i disse fem landene ytterligere. Vi har investert om lag 70 milliarder kroner i disse fem landene statsgjeld til sammen. Det betyr også at vi relativt til det brede markedet har en betydelig undervekt, altså mindre investert i statsgjeld i disse landene enn det vi hadde på et tidligere tidspunkt. Både i Spania, i Portugal og i Italia har vi lavere relativ investering enn vi hadde ved inngangen til kvartalet. Denne siden viser at vi tilsammen har da investert noe over 70 milliarder i statsobligasjoner i disse landene, og det en betydelig mindre investering enn det brede markedet skulle tilsi. Det som utfordringen for fondet at i renteporteføljen har vi en særlig høy andel av euro. 46% av våre renteinvesteringer i obligasjoner denominert i euro. Det vil si noe over 600 milliarder kroner. Det også et trekk ved rentemarkedene at utstedelsen av gjeld og det brede obligasjonsmarkedet i veldig stor grad konsentrert om fire valutaer. Så mye som 95% av de brede markedene obligasjoner utstedt i bare fire valutaer, dollar, euro, pund og yen. Vi har en relativt lav vekt i yen på om lag 5,5% av porteføljen, mens i euro og dollar har vi selvsagt betydelig eksponering. Utfordringen for fondet i tillegg da å posisjonere renteinvesteringene på en sikker måte innenfor hver av disse valutaene. Så hva har vi gjort med hensyn til renteporteføljen innenfor euroområdet i løpet av de siste kvartalet, men også som en videreutvikling av hva vi har gjort de siste to årene? Vi har, som det fremgikk av en tidligere side, redusert beholdningen av statsobligasjoner i enkelte euroland. Vi har også økt beholdningen av obligasjoner med fortrinnsrett. Det altså obligasjoner utstedt av banker og finansinstitusjoner som har sikkerhet i de underliggende lånene. Og vi har redusert systematisk over tid vår beholdning av seniorgjeld og hybridkapital i banker innenfor euroområdet. I tillegg så har vi redusert utlån av verdipapirer denominert i euro, og vi har også en svært begrenset motpartseksponering mot europeiske banker. Vi har også i løpet av dette året implementert en intern rentereferanseportefølje. I denne har vi redusert antall obligasjoner fra noe over 11 000 til rett over 4 000. Vi har tatt ut enkelte obligasjonssektorer, som vi finner mindre hensiktsmessig på lang sikt å ha som en nøytral investering. Og vi har også i da all hovedsak beholdt stats- og selskapsobligasjoner i denne referanseindeksen. Vi har også innenfor euroområdet gått til BNP-vekter i den relative vektingen mellom ulike land. Det altså ikke lenger vektet med hensyn til hvor mye landene har utstedt i gjeld, men det vektet med hensyn til hvor store landene som en refleksjon av deres underliggende betalingsmulighet.